Gode landsmøte. Den forrige rødgrønne regjeringen vedtok å etablere 14 ungdomsplasser i kriminalomsorgen. Da Solberg-regjeringen tok over, underpresterte de, fulgte ikke opp og ga oss 8 plasser. Det var lavere enn datidens behov, og det er enda lavere enn dagens behov. Landsmøte, det er ikke alle som vokser opp i en kjernefamilie. Det er ikke alle som har foreldre med råd til seneste iPhone som julegave. Det er ikke alle som slipper å bli rekruttert til narkotikasalg utenfor det lokale kjøpesenteret. Det er ikke alle som står gjeldsfri til kriminelle bakmenn i ulike kriminelle gjenger. Det er ikke alle som ufrivillig har satt sin families liv i fare. Det er ikke alle som kommer seg ut av denne onde sirkelen. Men disse vi prater om er våre egne. De har håp og drømmer, ambisjoner, og vi må holde liv i disse ambisjonene. Gjør vi det, sikrer vi dem trygghet. Vi gir dem gode rammer for å stå på egne bein og skape en framtid for seg selv og for sine barn og for sine barnebarn. Derfor, kjære dere, håper jeg at et enstemmig landsmøte går inn for å vedta forslag 313, linje 983, om å etablere et nasjonalt exit-program for å hjelpe dem å komme seg ut av kriminelle gjenger. Tusen takk.